Karmens hage sesong 2 Hebreabrevet del 2. Forrige uke så hørte vi litt om utfordringen med å plassere Hebreabrevet, både i forhold til tid, forfatter og sjanger. Vi leste de innledende kapitlene der Jesu stilling ble forklart for tilhørende, i hovedsak i forhold til englene og Moses. Nå leser vi videre siste del av kapittel 4 og utover. Vi får høre mer om Jesus og hvordan han, som den store øverste presten, skiller seg fra alle øverste prester fra Levis stamme, de prestene som hadde tjent det jødiske folket i mer enn 1000 år. Det må ha vært nokså sjokkerende for jødiske skriftlærde at man taler om en Gud som er blitt menneske, og som lider med oss i vår svakhet. Ja, vi vet jo at det var så sjokkerende at de fikk ham henrettet. Det var aldeles uhørt. Ingen av de antikke religionene hadde noe som lignet. Jesus var altså Gud og menneske, og kjente til alt det menneskelige. Dog var han uten synd. Her har vi en fotnote i den svenske katolske forklaringsbibelen, som jeg siterer. De viser til dette uten synd, at det finnes både i 1. Peters brev 2.22 og i 1. Johannes brev 3.5, og de viser også til katekismens punkter 612 og 2602. Dette stedet siteres i den kristologiske avgjørelsen ved konsilet i Kalkedon i 451. Katolske katekismen 475, og gjentas i alle kirkelige uttalelser som bekjenner sønnens fulle menneskelighet. Sitat slutt. Kristus er ikke bare en totalt annerledes ypperste prest, et menneske uten synd. Han representerer også et totalt annerledes prestedømme. Igjen siterer vi en note i den svenske forklaringsbibelen. Jesu prestelige dimensjon var ikke opplagt. Forfatteren tar utgangspunkt i Salme 2,7, der kongen beskrives som Guds adopterte sønn, samt Salme 110,4, der det legges til rette for et noe unikt krav i GT. Nemlig at den davidiske kongen er prest, en arvtager, ikke fra Aron, men fra Melkisedek. I Kristus er et kongelig og universelt presteembete etablert, overordnet det levittiske prestedømmet. Katekismen 1544, sitat slutt. Ikke er han bare en totalt annerledes prest, han er en fullkommen prest. I jødisk tradisjon var jo den store forsoningsdagen den dagen man ofret blod fra dyr for å sone for folkets synder, og ypperste presten gikk inn i det aller helligste. Ypperste presten måtte først sone for seg og sine, før han kunne gå inn bak forhenget. Han kunne på grunn av sin syndige menneskenatur kun være der en kort stund, og altså bare en gang i året. Brudd på paktens bestemmelser ble straffet med døden. Denne pakten var i sin natur ufullkommen, og ingen menneskelig prest kunne ta bort folkets synder på noen fullkommen måte. Hebreabrevet forklarer at Jesus er den fullkomne prest. Det blod han ofrer er ikke fra dyr. Det er sitt eget blod. Han ofrer seg selv. Og han gjør det en gang for alle. Han gjør det fullkomment. Og i note i den svenske bibelen står det at ordet fullkomment, på gresk teleios, er beslektet med Jesu ord på korset. Det er fullbyrdet. Det er på korset, ved sin død,
at Jesus blir vår evige ypperste prest. Og det bekreftes ved at forhenget til det aller helligste i Jerusalems tempel revner i to ved hans dødstime. Jesus stiger inn i det aller helligste i himmelen, det fullkomne offer. Her lærer vi også noe som er et viktig poeng i Hebreerbrevet, at det jordiske tempel er ufullkomment, kun et bilde på det himmelske, en skygge som er ordet man bruker i den norske oversettelsen. Og i 8:5 i Hebreerbrevet blir det skrevet ordet forbilde. Vi må nøye oss med skygger her på jorden for å få kunnskap om det himmelske. Og er det alt vi kan bruke med vår og det er alt vi kan bruke med vår menneskelige forstand. Og da bruker vi det. Og så har Jesus lovet oss at Helligånden skal opplyse oss videre. Ja, det har han lovet oss. Så kommer vi til Melkisedek, den sentrale figuren i disse kapitlene. Det teologiske om ham blir forklart i teksten, så det går vi ikke inn på her. Kun litt ekstra informasjon som jeg har funnet i Ignatius Catholic Study Bible, og som kan være bakgrunnsinformasjon når vi skal lytte til Hebreerbrevet. Det er tross alt bare to sitater om ham i Det gamle testamentet, og det er i 1. Mosebok kapittel 14 og Salme 110. Ignatius Catholic Study Bible forklarer, og det er min oversettelse. 1. Han, altså Melkisedek, er den første personen i skriften hvor benevnelsen prest brukes. 1. Mosebok 14:18. Faktisk den eneste i mosebøkene hvor benevnelsens prest for Gud den høyeste er brukt. De andre som bærer denne tittelen prest i mosebøkene, er hedenske prester. 2. Han identifiseres som konge av Salem i Salme, og Salme 76 gjør det klart at dette er Sion, Jerusalem, det snakkes om. Så, han stammer fra det stedet som skulle bli den israelittiske religions fremste åndelige senter og den politiske hovedstaden i det davidiske kongedømmet. Og han stammer fra evig tid, siden han ikke har noen slektstavle, noen mor eller noen far. Slik var den jødiske tolkningen av ham. Det som ikke var skrevet, eksisterte ikke. 3. Melkisedek er prest for Abraham, ikke kun en som velsigner ham. Han bærer frem brød og vin i forbindelse med et takkoffer gitt til den høyeste, Gud. Og Abraham gir ham tiende. Begrepet «på Melkisedeks vis», eller slik det skrives i 2011-versjonen av samme slag som Melkisedek, fremkommer fem ganger i de kapitlene vi skal lese, og krever kanskje en liten forklaring. Igjen benytter jeg meg av Ignatius Catholic Study Bible. Uttrykket tatt fra Salme 110, og uttrykket må ha vært oppsiktsvekkende for et jødisk folk, som altså i over 1000 år hadde forholdt seg til et levittisk prestedømme. Hebreerbrevets forfatter viser ved dette uttrykket til det opprinnelige prestedømmet, før Mosetid. Det hadde sitt utspring i disse autoritetsforholdene man fant i familieklanene, der det var faren som var det åndelige overhodet og utførte religiøse ritualer. Melkisedek er patriark. Han har utøvende myndighet som konge og som prest. Med andre ord kan vi høre Peters ord og oppfordring til oss gjennom dette, klinge i ørene. Vi tar med et lite sitat fra 1. Peters brev 2:9. Fordi, som Hebreerbrevet beskriver det, vi er Jesus søsken og inkludert i dette presteskapet. Og Peter skriver, men dere er en utvalgt slekt, et kongelig presteskap.
et hellig folk, et folk som Guds eiendom, for at dere skal forkynne hans storverk, han som kalte dere fra mørket til sitt underfulle lys. Før vi begynner lesningen av Hebreabrevet, skal jeg lese salme 110 for dere, fordi den sitert så mange ganger i det vi skal lese. Og jeg leser den som så kjent og kjær for meg fra tidebønnene, så jeg leser oversettelsen som står i den katolske kirkes tidebønnsbok. Herren sa til min Herre, sett deg ved min høyre hånd, til jeg får lagt dine fiender til skammel for dine føtter. Ditt veldes kongestav skal Herren utstrekke fra Sion. Du skal herske blant dine fiender. Kongsmakten er din på din veldes dag, i din helliges herlige lysglans. Fra morgenstjernen har jeg født deg av mitt kjød. Herren har svoret, og han angrer det ikke. Du er prest på Melkisedeks vis til evig tid. Herren ved din høyre hånd knuser konger på sin vredes dag. Han drikker av bekken på veien, derfor løfter han høyt sitt hode. Amen. Vi ber. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tungemål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelig ved hans trøst. Ved Kristus, vår Herre. Amen. Vi fortsetter lesningen fra Hebreabrevet, og denne gangen starter vi ved siste del i kapittel 4, under overskriften «Jesus, den store øverste presten». Siden vi har en stor øverste prest som har gått inn gjennom himmelene, Jesus, Guds sønn, så la oss holde fast ved bekjennelsen. For vi har ikke en øverste prest som ikke kan lide med oss i vår svakhet, men en som er prøvet i alt på samme måte som vi, men uten synd. La oss derfor frimodig tre frem for nådens trone, så vi kan finne barmhjertighet og finne nåde som gir hjelp i rette tid. En øverste prest blir alltid valgt ut blant mennesker og innsatt for å gjøre tjeneste for Gud på vegne av mennesker. Han skal bære frem gaver og offer for synder. Han kan vise mildhet mot dem som er uvitende og farer vill, fordi han selv er underlagt svakhet, og derfor må bære frem syndoffer også for seg selv, ikke bare for folket. Ingen tiltar seg denne verdigheten selv, men han blir kalt av Gud, slik som Aron. På samme måte har heller ikke Kristus gitt seg selv den ære å være øverste prest. Han fikk den av Gud, som sa til ham, «Du er min sønn, jeg har født deg i dag.» Slik sier han også et annet sted, «Du skal til evig tid være prest av samme slag som Melkisedek.» Da Jesus levde som menneske, bar han frem bønner og nødrop med høye skrik og tårer, til ham som kunne frelse ham fra døden. Og han ble bønnhørt, fordi han var gudfryktig. Enda han var sønn, lærte han lydighet ved å lide. Da han hadde nådd fullendelsen, ble han opphav til evig frelse for alle dem som adlyder ham. Han som er Gud, ble kalt øverste prest av samme slag som Melkisedek. Advarsel mot frafall. Om dette har vi mye å si, men det er vanskelig å forklare siden dere er blitt så likegyldige til å høre. Etter så lang tid burde dere selv være lærere, men dere trenger noen som på nytt kan lære dere det første og grunnleggende i Guds ord.
Dere er blitt slike som trenger melk, ikke fast føde. For den som lever av melk er et spedbarn og forstår seg ikke på budskapet om rettferdighet. Men fast føde er for de fullvoksne, de som ved å bruke sansene har øvd dem opp til å skjelne mellom godt og ondt. Kapittel 6. Derfor skal vi nå gå videre fra det første vi lærte om Kristus, frem mot full modenhet. Vi vil ikke på nytt legge grunnvollen med omvendelse fra døde gjerninger og tro på Gud, men undervisning om renselsesbad og håndspåleggelse, om de dødes oppstandelse og om evig dom. Slik skal vi gå videre, om Gud vil. Når noen en gang er blitt opplyst og har smakt den himmelske gave og fått del i den hellige ånd, har smakt Guds gode ord og den kommende verdens krefter, og så faller fra, da er det umulig å fornye dem så de igjen vender om. De korsfester Guds sønn på nytt og gjør ham til spott. Når en åker drikker regnet som stadig faller på den, og bærer grøde til nytte for dem som dyrker den, får den velsignelse fra Gud. Men bærer den torn og tistel, er den til ingen nytte. Forbannelsen er ikke langt borte, og det ender med at åkeren blir svidd av. Guds løfte står fast. Men når det gjelder dere, mine kjære, er vi overbevist om at det står bedre til, og at dere er på frelsens vei, selv om vi taler som vi gjør. For Gud er ikke urettferdig, så han glemmer det dere har gjort, og den kjærlighet dere har vist hans navn ved å tjene de hellige, nå som før. Vi ønsker bare at hver og en av dere, helt til det siste, må vise like stor iver etter å bevare håpets fulle overbevisning. Da må dere ikke være likegyldige, men ha dem til forbilde som på grunn av tro og utholdenhet arver det som Gud har lovet. Da Gud ga Abraham løftet, sverget han ved seg selv, for han hadde ingen større å sverge ved. Han sa, «Sannelig, jeg vil velsigne deg rikt og gjøre din ett uendelig tallrik.» Og Abraham ventet tålmodig og fikk det Gud hadde lovet ham. Mennesker sverger jo ved en som er større, og eden er en stadfestelse som gjør slutt på alle innvendinger. Gud ville gjøre det helt klart for arvingene til løftet at hans beslutning var uforanderlig. Derfor gikk han også god for den, med en ed. Med løfte og ed, to ting som ikke kan forandres, og Gud kan ikke lyve. Skulle vi ha en mektig trøst, vi som har søkt tilflukt, ved å gripe det håpet som ligger foran oss. Dette håpet er et trygt og fast anker for sjelen. Det når innenfor forhenget, dit Jesus gikk inn som forløper for oss. Han som til evig tid er blitt øverste prest av samme slag som Melkisedek. Kapittel 7. Melkisedek, konge og prest. Denne Melkisedek var konge i Salem, og prest for Gud, den høyeste. Han kom og møtte Abraham og velsignet ham, da Abraham vendte tilbake etter seieren over kongene. Og Abraham ga ham tiende av alt. Han er for det første Melkisedek. Navnet betyr rettferdighetens konge. Og dernest er han konge av i Salem, det vil si fredens konge. Han er uten far og uten mor, og har ingen slekt ættetavle. Hans dager har ingen begynnelse, og livet hans tar ikke slutt. Slik er han lik Guds sønn. Han er og blir prest for alltid. Se hvor stor han er, denne mannen som Abraham, patriarken, ga tiende av det beste krigsbyttet. De av Levis sønner som blir prester, skal etter loven ta tiende av folket, altså av sine søsken, enda de også nedstammer fra Abraham.
med Melkisedek, som ikke er av deres ett, tok tiende av Abraham og velsignet ham som hadde fått Guds løfter. Nå kan ingen benekte at den som blir velsignet står lavere enn den som velsigner. Ellers er det dødelige mennesker som mottar tiende, men her er det en som får det vitnesbyrdet at han lever. Ja, i og med Abraham har Levi, han som ellers mottar tiende, på sett og vis selv gitt tiende. For ennå ufødt var han i sin stamfar da Melkisedek gikk i møte med ham. Prestedømme som ikke bygger på loven. Dersom fullendelsen kunne nås gjennom det levitiske prestedømmet, som folket var bundet til ved loven, hvorfor måtte det da komme en prest av et annet slag, en som kalles prest av samme slag som Melkisedek, og ikke som Aron? Når prestedømmet blir forandret, er det nødvendig at også loven blir forandret. For han det er tale om her, hører til en annen stamme, og ingen fra den stammen har gjort tjeneste ved alteret. Det er velkjent at vår Herre stammer fra Juda, og Moses har aldri sagt noe om prester fra den stammen. Alt dette blir enda tydeligere når det står fram en annen prest, som er lik Melkisedek. Han er ikke blitt prest gjennom en lov som krever en bestemt avstamning, men gjennom kraften i et uforgjengelig liv. Han får jo dette vitnesbyrdet. Du skal være prest til evig tid, av samme slag som Melkisedek. Dermed blir et eldre bud opphevet fordi det er svakt og unyttig. Loven førte jo ikke noe frem til fullendelse, men nå kommer noe bedre. Et håp som gjør at vi kan komme Gud nær. Kristus er prest til evig tid. Dette har ikke skjedd uten ed. De andre ble prester uten ed, men denne ble innsatt med ed av Gud, som sier: Herren har sverget og angrer det ikke. Du skal til evig tid være prest. Derfor er den også så mye bedre enn den pakten Jesus går god for. Dessuten har det vært flere slike prester, for døden hindret dem i å fortsette. Men Jesus har ett prestedømme som ikke tar slutt, fordi han er og blir til evig tid. Derfor kan han også fullt og helt frelse dem som kommer til Gud ved ham, fordi han alltid lever og går i forbønn for dem. Ja, en slik øverste prest måtte vi ha, hellig, uten ondskap, ren, adskilt fra syndere og opphøyd over himlene. Han trenger ikke som andre øverste prester å bære frem offer hver dag, først for sine egne synder og så for folkets. For offeret har han båret frem en gang for alle, da han ofret seg selv. De som loven innsetter til øverste prester er svake mennesker, men gjennom ordet som ble stadfestet med ed, og som kom senere enn loven, blir sønnen innsatt, han som for evig har nådd frem til full endelsen. Amen. Og jeg har lest fra Bibelselskapets 2011-oversettelse.